Dette er en 4 år gammel, helt ubrukelig YouTube-video-ide som handler om at vi hopper i en gummibåt fra kaia på Tjuvholmen. Vi er litt redde for at vi blir ødelegget, men vi skal gjøre et lite eksperiment her på kaia. Er du klar? Veldig klar, men hva det er? Eksperimentet går ut. Vi skal prøve å hoppe fra 3 meter nå ned inn der. Ja, men det er fett. Det er fett. Ja, det blir deilig. Skal jeg eller du gjøre det først, Inar? Jeg tror du gjør det først, altså. Jeg gjør det først. Du er jo den tyngste brikken i puslespillet. Ok, greit. Ok, Johannes. Da er vi klar. Einar, er du klar? Ja. Ok, Johannes må ha sin røyste, så får du med. Det er noe masse Johannes. Det er bare clothing her. Ok, kameramann. Du må få med hva som skjer nå. Kameramann fra Vesterålen. Dette kan jo gjøre vondt. Kan du det? Jeg tror ikke du blir treffet på båten en gang. Du blir hidden feil vei. Ja, nei! Det var bra. Det er jo ikke litt artig en gang. Å, jeg er jo synsk. Skal vi prøve å hoppe opp i likevel? Ja, ja. Ok, så kan jeg... Hoppen bak. Ok, vent. Klar? Ferdig? Ja, det ble jo bra det her. Det ble jo veldig bra. Yes, hopp! Nei! Bort, shit! Sånn her, når du vet på ryggen. Dash! Ok, så det vi prøver på er jo å klare å sette oss i båten mens vi hopper. Litt hit. Sånn. Ok. Klar? Vi er ferdig. Ok. Ok, bare slapp båten, slapp båten. Au! Det er ikke beste kameramannen jeg har. Ja, vi har det gøy hele døgnet. Og Johannes har det bare gøy når han spiser. Så har du åtte gøy. Ja, det er bra. Her igjen. Flex litt. Så vri deg mot sola. Få lyset. Nei. Et godt lys kan ikke hjelpe deg der. Sånn, og så flex. Er klokken din? Nei, jeg ser det. Hva var det der, Erik? Det der var jo bra. Hva da? Det var bra. Det var bra, ja. Det var gøy. Ikke meg. Bra det her. Hvordan i helvete så du den der? Det er jo helt sykt. Ja, men det er sånn... Noe genetikk og noe som du bare lærer deg til. Det har jeg lært meg. Ja, ja, ja.